Ingen verdensrekord på deg. Hva synes du om det? Nei, det var vel forberedt på at det ikke koste å bli. Jeg vet at han som vant i dag har trent mye med, så jeg vet at han er veldig mye raskere enn meg på sånn her, så ja, jeg er fornøyd å komme videre for første hit. Men han er med å holde meg skjerpet, og jeg må ta vare på hurtigheten i årene fremover. Jeg begynner å bli gamlere, så det er viktig at jeg har folk å matche meg mot som er rask. Du har vel litt å slå tilbake med hvis han slenger litt for mye med leppa? Ja, han kan spurt bra 100 meter, men er det 150, så trenger ikke han å stille opp en gang. Ja. Vi må snakke litt om det som skjedde i 500 meter nå. Det to svenske foran deg, det er vel ikke holdbart, eller? Nei, det var en litt sorgens dag da, plutselig. Så det var dårlig. Når det var to nordmenn mot to svensker, så bør vi i hvert fall ha en nordmenn videre. Så. Men vi klarte heldigvis å vinne 100 meter. Da. Så. Men det blir alltid sånn. Det er artig når du går mot svensker. Det blir alltid litt krig. Går det an å si at du fikk bank av svenskene, eller er det å dra det for langt? Ja, jeg gjorde det. Jeg var nærme. Jeg var nærmere på oppløpet, men ja, var ikke nok power i dag. Til slutt, dette er første du på en måte gjør etter sykdommen og problemene. Hvordan er formen? Hvordan blir det fremover? Ja, formen er grei. Jeg har trent bra, men jeg har ikke hatt mye konkurranse sånn, på det planet. Så det føles ikke bra, men å gå sånne korte løp som i dag, da trenger jeg ikke å være i form. Det handler bare om å ha overskudd.